Call it up for sweet baby girl. Call it up for new the gobby. Call for a serious girl. Call. Hello. Ja. No, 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 wait. Don't do it. Okay, you ready? Pappa, hvem tar mest selfies her? Dion! Nei! Dion! Det her, nei! Åh, fy faen! Norge startet bråk med Sverige. Som vi skal ha under solkremen, nei, over solkremen. Som vi skal ha på, det er Markus sitt, det er mitt. Så vi skal ha over en... Yes! Hva? Nei. Jeg gjør det her, bare. Titt. Jeg er på Snoop Doggy Dog. Snoop Doggy Doggy Dog. Der er I'm sexy and I know it. Du. Ik van hou. Ik hou van jou. Ja, ik hou van jou. Ik hou van jou. Hva betyr hongla? Hongla? Hongla. Åh, hongla siden sist. Nei. Hongla. Jeg går på do. Nei. Den båsen er der. Ja. Hallo? Nei. Nei. Posen kommer snart, ok? Vi skal... Ja, vi kommer! Spiser eller bacon, drikker eller pip, bytter bapi og padabadabalagi, ja. Ja, det er den med den store diamanten. Sorry, pappa. Neida. Fasiken, hva rolig han er. Der satt den seg fast hjemme. Okay, no, thank you. Hva betyr longskidsåkning? Slalom. Zombies have taken over the world. Where are we going? Tigers. We are going to the tiger zoo. Oh, de er politikere. Ow! I feel good. Ne, I know that I would not. Yeah, I'm so good. Do. My God, you. Oh, many things. My family. My family. Turn on the light. What? I would not like to myself. Okay. Wait, nei, det er ikke det. Nei! Jo! Jo! Planlagt. Come on, my lady. Tusen takk. Den vitsen. Jeg tar kuringa, og så tar de det andre. Haha, showtime. Thank you, girl. I don't know. Hvis du gillar videoen, så må du huska å like, abonnere og kommentere på videoen. Ser det senere. Yeah, svenska er bra.